Ja, sentrer nå, vet du. Åh! Med litt riktig nå. Det var liksom... Nei, nå steller han seg ved mål og håper at pøkken kommer oppover, sånn. Se! Ja! Så jævlig! Ja, det var skikkelig! Se hva han nå har. Nå har han litt kry, dette. Og så tror jeg kunne vært det med stolt mamma, liksom. Jeg tror han ble litt overrasket med hva som skjedde. Jeg finner på!